Hei, alle sammen. Da vil jeg hilse alle dere her fra hjemmet mitt, her hvor vi bor i Skien. Og vil bare dele med dere noen tanker. Det har vært allerede en uke hvor alle steder, de fleste steder, har blitt stengt. Og vi allerede har forberedt oss til også å være stengt og følge de retningslinjer som myndigheter har sendt. Og det må jeg bare si at det er rart og frustrerende, i hvert fall fra min side. Nå er jeg helt ærlig med dere og virkelig savne fellesskapet med alle dere i menigheten. Og vi bare velger det på en måte som jeg har gått gjennom i denne uka, og både med frustrasjon og spørsmål og i forhold til tiden og hvordan vi på en måte kan håndtere situasjonen som menighet. Og akkurat du som ser på den filmen, enten du er en del av menigheten på Betania-stedet eller ikke, vil jeg dele dette ordet med dere som er i Romerbrevet kapittel 8, vers 27. Begynner Paulus å skrive: han som gransker hjertene, vet hva åndens sinnelag er, for han går i forbønn for de hellige etter Guds vilje. Og det er i utgangspunkt det verset som jeg vil dele med dere, det verset som kommer etter, vers 28. Og vi vet at alle ting virker sammen til det gode, for dem som elsker Gud, for dem som er kalt etter hans rådslutning. Det er litt merkelig å lese i disse tider at alle ting virker sammen til det gode for den som elsker Gud. Og alle ting innebærer det som vi har levd allerede, også i 2020, koronatider, og det vi opplever nå i starten av 2021. I det første uke klarte vi å holde møte på søndag, begrenset med 50 personer. Og etter det gikk vi inn i den nedstengingen igjen i de to ukene, frem til 18. januar. Og jeg tenker å spørre meg selv, skal vi fortsette med dette? Skal vi ikke? Og det er sånne type ting som Gud kommer gjennom sitt ord og hans nærvær når vi er i den intimiteten med han, er at han er tydelig, han snakker gjennom sitt ord, og dette verset, og vi vet at alle ting virker sammen til det gode, så vi kommer til å se noe godt etter all dette forsvinner, eller kan gå vi gjennom det. Så jeg tenker dere, det å lese Guds ord, din intimitet med Gud, bønneliv, din bibellesning vanner, det å ringe hverandre, det kan ikke vi ta pause. Det må bare fortsette. Og det er derfor herfra, hjemmet mitt, vil jeg bare sende til alle dere en klem. Guds velsignelse over dere, Guds fred over dere. Og vi holder kontakt. Så da bare ring. På nettsiden vår ligger alle kontaktnummer og også e-postadresse. Gud velsigne dere.